Yes, ser man det du, Rune? Ja. Kyss på kinn. Ja. Skal få etterpå. Ja, fint. Ja. Men du, ja. Smakte middagen i dag? Det var godt. Jeg fikk sånn innbakt svinefilet, tror du det var? Ja, nei, det var kyllingfilet. Var kyllingfilet, ja. Hvis det smakte svin, så har det vært på feil. Kjøtt er kjøtt. Men det var innbakt, og det var sånn sursøt saus og ris. Det er min favoritt, jeg skjønner. Ja, min også. Det var veldig godt. Kjøtt du har møtt, rett og slett. Ja. Og det har vi gjort etter veien, det er helt klart. Ja. Både på godt og vondt. Ja. Ja, sånn er det. Lagt det bak meg, det meste av det, men... Ja, det er bra. Du har jo blitt bestefar, du også. Ja, det er fett. Hva var det du sa mange ganger? Ja, du vet, når du er oppe i et visst antall unger, så blir jo ikke akkurat barnebarna antallet noe mindre med året. Nei, det er jo sånn det er. Så de tyter på. Sånn det skal være. Hva har du som neste låt, Rune? Ja, det er du som har den lista. Jeg klarer å se ned dit, du. Ja. Jeg må legge den her, jeg vil se. Ja. Det står, nå er det fredagen igjen, men det er onsdag, men det får da gå. Ja, det er fredagen, ja. Ja. Ja, det er faktisk den låta som jeg har som er mest streamet på Spotify. Av alle. Den er mer streamet faktisk enn Ut mot havet. Og den har du fått gullplate på? Ja, platina. Og har du fått platina? Ja. Fy flatt, hvor flink du er. Det er altså oppe i 7 millioner, tror jeg, den alene. Jeg passerte 100 000 streams på Anita nå, ja da. Du, jeg har noe morsomt å fortelle. Det er det at vi gikk inn og sjekket hvor mye streams jeg har på Spotify til sammen fra Spotify startet. Det er interessant. Nå har jeg veldig mange låter. Det er jo over 300 låter der. Men det er faktisk over 100 millioner. Herregud. Det er ikke verst for en gammel kall fra Østfold. Jeg har jo vært hjemme hos deg, Rune, og sett veggen din med troféer du har fått opp gjennom året. Og hvor mange plater solgte du ut mot havet? Ut mot havet solgte rundt 200 000, men det var jo LP-plater. Ja, men det er bra den tiden. Ja, det var veldig mye. Ja, visst. Så det, skal vi kjøre på med hvor var vi var igjen? Nå er det fredagen igjen. Ja, vi låter som det er fredagen, vi vet du, og prøver den. Here we go. Kom igjen. Her er fredagen igjen, nå skal han reise igjen til bygda der han kommer fra. Her står en blodtrim av vold og med 18 tons hjul, bare venter på at den skal dra. Ned på stripa og råne med gutta og sjekke om damene vi sitter på. Du er et toppen av lykke av et paradis, du må prøve før du kan forstå. En uke på jobb på en anleggsplass, er nå over og han har fri. Fra tidlig om morgenen opp til land på kveld, hver dag er det blitt over tid. Det er jo vel og bra med litt ekstra spenn, og det koster å være tar. Men det blåser ni, for nå har han fri, det er helgen han skal gå på bar. Nå er det fredagen igjen, nå skal han reise hjem til bygda der han kommer fra. Her står en blodtrim av Volvo med 18 tons hjul, bare venter på at den skal dra. Ned på stripa og råne med gutta og sjekke om damene vi sitter på. Det er toppen av lykke av et paradis, du må prøve før du kan forstå. Det er jo nok av dem som mener hus og hjem er det første som man må ha. Og at penger til råning, festing og bil er en sløsing som ikke er bra. Men tida den går jo så alt for fort, og vi lever bare en gang. Så kom du med, skal du få se, vi skal feste hele natten lang. Nå er det fredagen igjen, nå skal han reise hjem til bygda der han kommer fra. Her står en blodtrim av Volvo med 18 tons hjul, bare venter på at den skal dra. Ned på stripa og råne med gutta og sjekke om damene vi sitter på. Det er toppen av lykke av et paradis, du må prøve før du kan forstå. Nå er det fredagen igjen, nå skal han reise hjem til bygda der han kommer fra. Der står en blodtrim av Volvo med 18 tons hjul, bare venter på at den skal dra. Ned på stripa, råne med gutta og sjekke om damene vi sitter på. Det er toppen av lykke av et paradis, du må prøve før du kan forstå. For det er toppen av lykke av et paradis, du må prøve før du kan forstå. Jaho!
Ja, sånn er det, vet du. Toppen av lykke, det er å råne rundt. Og det er noe vi har gjort, både du og jeg. Ja, det har hatt mange sånne Volvoer, jeg, vet du, med breihjul og greier. Ja, og du har ikke bare kjørt Volvo med breihjul, du har også kjørt rallycross. Ja da, jeg driver litt med motorsport. Ble faktisk norgesmester i 2010 i en bitteliten bil som heter sånn liten shortcar-sak. Ja, og der gjorde du noe forferdelig stygt nå egentlig, men det gikk bra. Ja, jeg hadde en liten rundvelt på... Hvor mange runder var det? 11. 11 runder, og ja. Krøypet like helt. Ja da, jeg satt mens dette foregikk, så går vi sakte film sakte samtidig som det går fort. Og det var sånn, jeg tenkte, nei, jøss, jeg ruller. Og så tenkte jeg, nå blir det snart mørkt, og nå gjør det snart vondt, så jeg håper det blir mørkt før det blir vondt. Men det gikk bra. Jeg bristet et par ribbein, men det merket jeg ikke før mandag og tirsdag etterpå. Å, oh, herregud. For jeg var nemlig på spillejobb på Mariannes i Skien på kvelden etter at jeg hadde rullet. Kjære vene, ja, hadde jeg vært i Ørskei nå, ja. Ja, det, nei, men det gikk fint. Ja, det, ja, så bra. Det er jo... Svimmel har jeg alltid vært, så det gikk greit. Svimmel på hver sin måte. Ja, ja, ja. Nå skal jeg ta en låt igjen, og denne gangen så har Rune valgt frem at jeg skal synge «Jeg savner deg, snuske». Ja. Er det noen grunn til det? Ja, men, er det fordi at vi savner hverandre? Det er alltid noe snusk som vi savner. Sånn er det. Da er det kapet en G igjen. Ja, det er sånn igjen, ja. Ja, ja. Sånn, vi må nesten, når vi har sånne streamer, da, så må vi jo pitche litt på låtene våre, så altså at ikke denne roboten skal ta låtene våre og fjerne. Så det har vi jobbet litt med i dag, da, så... Så skulle låter litt rart i kanta, så er det bare... Nei, det er jo, ja, for det er jo mot normalt. Ja, det må jeg ta med en gang rundt der, så han har lurt noe. Hva tror du Juster hadde sagt i dag, hadde han vært her og sett på det? Dette er flutten tutten, det er det verste jeg har sett, han sagt noe sånt. Noe der, han hadde jo ikke trodd på dette greiene her. Jeg husker en historie, Rune, der vi var og spilte den gangen. Jeg husker ikke om vi var... Jeg tror det var du, og jeg var jeg og du, og så var... Nå avdøde dessverre Steven Ackles på samme stedet. Og Steven var veldig god til å etterligne Karsten Byring. Ja. Og du med Juster. Og skal han tro vi hadde moro på bakrommet der? Ja, jeg glemmer ikke det. Og da plutselig Steven snudde seg rundt med... Det var en gang i røyka, eller jeg i hvert fall. Og Steven også. Med en sånn enerlighter, svarten, som han bare klistret med svett i panna. Så han satte den i lighteren, så den sto på skrå i panna på. Så sa han, Rune, hvem er jeg nå? Jeg hadde jo ikke peiling på hvem han var. Ja, han var Hitler med barten ut av fokus. Det var Steven Ackles humor på det beste. Og ja, savner han dypt. Helt klart, en gutt som blir savnet av hele Norge, garantert. Nå skal jeg savne Snuske da, den går sånn. Jeg savner deg, Snuske, mer og mer. Dag for dag, som himmelen vi savner, syns gjerne. Allikevel så sviktet jeg deg helt. Og du var vinen jeg drakk, og pusten jeg trakk. I klippene ved Skagerrak, ja, du var en helligdom. Du var mitt alt. Allikevel så gikk dette galt. Bli med oss inn. Å, jeg savner deg, snuske, mer og mer. Dag for dag, som himmelen vil savne sin stjerne. Med hver en tanke, hvert åndedrag.
huske min venn. Nei, du må ikke la meg gå. Så gi meg et svar. Si ikke nei, men glem nå. Jeg sviktet deg. Og jeg savner deg snuske mer og mer. Dag for dag, som himmelen vil savne sin stjerne. Med hver en tanke, hvert åndedrag, da ber jeg deg å glemme gamle dag. Ja, da ber jeg deg glemme gamle dag. Se der, ja. Gamle dag, det er fint om du glemmer det. Ja, det er fint. Men det er ting som aldri blir glemt, da, Rune. Ja. Husker du den gangen at han var vel i 2000, tror jeg, sånn cirka? Da sto det en artikkel i Se og Hør. Ja. At du hadde hatt så forferdelig mange damer. Hva var dette for noe? Nei, men må vi rippe opp i det? Nei, vi var bare... Nei, det var jo... Nei, det aner jeg ikke. Jeg var med Se og Hør på et helt annet oppdrag. Og når kulepennen var lagt ned, og jeg trodde, det var før jeg ble litt dreven på det der, og jeg trodde intervjuet var slutt, så begynte vi å prate om masse annet ting, og da fikk jeg spørsmålet da, hvor mange damer jeg trodde jeg hadde hatt, og jeg sa, det har jeg ikke peiling på. Kanskje litt mer enn Jensen i Nordmann, på grunn av yrket, men jeg vet ikke. Så kom neste spørsmål, tror du det er over 1000? Sånn. Ja, det skulle faen ikke forundre meg, sa jeg, det var dumt. Det skulle du ikke sagt, men på den andre siden ble det en positiv ting. Ja. For den morgenen jeg leste etter Se og Hør, så satt jeg meg ned, og så begynte jeg å jobbe med en tekst som heter 1001, 1002, 1003. Ja. Og så husker jeg ringte deg, og så kom du sammen med Nilsemann, som også er borte i dag. Men ja, så satt vi i leiligheten vår på Trosterud, og så skrev vi resten av historien på 1001. Jeg tenkte, skal vi bare kjøre på gitarrunde? Ja, men så har jeg den her. Men det ligger vel i originalen da? Vil jeg tro? Ja, det gjør den, vet du. Ja. Ja, da blir det gitar, da. Ja, vi gjør det. Tør vi å spille i originalen, ja? Ja. Det var en lørdag i september. Vi spilte opp til dans. Og der stod du og ventet, mens du håpet på en sjans. Men det du ikke visste, var at det var flere som deg. Rundt omkring med samme drøm om meg. 1001, 1002, 1003. Hva skulle jeg gjøre når du sa du ville ha meg med? Jeg kunne ikke si nei når du blunket til meg. Du lot meg ikke være i fred. 1001, 1002, 1003. Men det finnes alltid flere sider av en og samme sak. Ja, noen mener det er riktig, mens andre mener fyret er galt. Så moralen i min historie må vel kanskje bli at vi må leve av livet før det er forbi. Da blir det 1001, 1002, 1003. Hva skulle du gjøre når jeg sa jeg ville ha deg med? Du kunne ikke si nei når jeg klodde på deg. Låt deg aldri være i fred. 1001, 1002, 1003. 1001, 1002, 1003. Tusen og en, tusen og to, tusen og tre. Tusen og en, tusen og to, tusen og tre. Ble det 1004? Det må faen vite. Hva skulle du gjøre? Ja, jeg hadde ikke dritt å gjøre, men det spiller jo ingen rolle, for det var ingen som hadde noe med hvor vi var. Eller hvem, vi måtte ikke si det til noen, og liksom, da var det som var greia, men så kom det frem allikevel da, vet du. Men du kunne sagt nei på det, hun og deg. Nei, nei. Men du lot deg aldri være i fred. Nei. 1001, 1002, 1003. 1001, 1002. Ah, 1003. Yes.
Yes, hva vi får til. Vi har ikke glemt gamle kunstner. Nei, vi husker han, gutt. Ja, gud, gjorde vi ikke det? Jo. Så det, har dere det bra der ute på streamen, folkens? Håper det. Og her får vi besøk av lille Thea Isabel. Skal du komme frem og si hei, Thea? Du kan få lov til det. Det er mange som vet hvem du er, som har vært med på stream. Kom her. Der, ja. Det er nye tutua-damma vår. Ja. Vi har rekruttert. Vi skal jo holde på til hun blir stor. Ordentlig stor. Hun er jo stor. Hun er stor. Til du blir voksen og skal overta etter han. Etter gammeren? Etter gammeren. Ja, kanskje, sier jeg. Koselig å se deg, Thea. Gå og slapp av litt. Du, så, ja, nå har vi glitt utenfor programmet, Rune, men det gjør da ingenting. Gjør ingen verdens ting. For det, vi skal ha en låt som heter For sent. Ja, det er jo den siste låta vi slapp med Rune Rudberg-band. Når de har sagt, det kommer faktisk en ny låt om 14 dager også. En lite friri til Nord-Norge som handler om isprinsesse fra Nord. Og den har jeg hørt, og den er så fin. Så dere folkens, gled dere. Om 14 dager så slipper Rune den låta. Og jeg kan si at dette blir en ny storslager. Det er jeg. Ja, det hadde vært gøy. Det er i hvert fall, jeg liker låta veldig godt. Men låta her, det er en låt som jeg skriver norsk tekst på, som egentlig er en amerikansk låt av Cody Johnson. En låt som heter Till You Can't. Og jeg har prøvd å få til samme historien på norsk, og sammen med Glenn Hauger, han som spiller fløyte og trekspill i Plumbo. Han hjelper meg stort sett med alt som heter tekster. Superkar, her er låta For sent. Du må gjerne si at fisketur, det må vi vente med. At foreldremøtet utgikk, får du skue et annet sted. Så når en liten hånd slipper tak i din, er du for sent. Og når middagen med de der hjemme ikke blir noe annet, du må i et møte, det passer bedre enn annen dag. Som når en vakker hånd med ring på slipper tak, er det for sent. Du har bare én sjanse, ta den så fort du kan. Du får ingen ny sjanse når tida rett ut i sand. Hva er det du vil at alle andre skal være mot deg? For du vet at en dag er det for sent. I garasje står en 57 uten skyt og motor. Et faresendprosjekt som bare stoppa opp i fjor. Når den trygge gode pappa hånda plutselig slipper tak, da er det for sent. Du har bare én sjanse, ta den så fort du kan. Du får ingen ny sjanse når tida har rett ut i sand. Hva er det du vil at alle andre skal være mot deg? For du vet at en dag er det for sent. Så ta en telefon til mor din og bare prat din vei. Jeg vet du vil savne det og angre den dag det er for sent. Ikke vent på morgendagen, den som aldri kom. Si og gjør alt du har tenkt på, det kan aldri gjøres om. Du har bare én sjanse, ta den så fort du kan. Du får ingen ny sjanse når tida har rett ut i sand. Hva er det du vil at alle andre skal være mot deg? For du vet at en dag er det for sent. Du har bare én sjanse, ta den så fort du kan. Du får ingen ny sjanse når tida har rett ut i sand. Hva er det du vil at alle andre skal være mot deg? For du vet at en dag er det for sent. Da er det for sent.
jæskla fin låt, og så innmari fin tekst, og du har faktisk bare en sjanse i livet til å kanskje kunne rette opp de små tingene, og ja. Kanskje lurt å ta den telefonen til mora si, tenker jeg. Ja, ikke vent i morgen med det Nei. Du kan gjøre i dag. Helt klart. Grete, er det noe vi trenger å vete bort i sofaen, eller går det smertefritt? Men du, vi har noen premier her i kveld. Jeg må vise frem den hvis du holder denne gitaren litt rundt. Ja, nå skal du se. Nå skal jeg spille dobbeltgitar. Ja. Nei, jeg har kloa inn, så det går bra. Oi. Vi har jo da en pakke til dere som er med og bidrar på bidrag i kveld. På Vips og Swish og konto og sånne ting. Her får dere... Det er to stykker av dere som får hver deres sånn t-skjorte med arrangementbildet på meg og Rune. Og dette er bare en gang i livet, det må du huske. Ja. Og så får du den der fine koppen i tillegg. Ja, vi har dem ikke selv en gang, fordi vi gir dem bort. Ja, og denne der skal vi selvfølgelig signere da, med, så du skal få autografene til både meg og Rune på den koppen. Denne kan du drikke brennvin av, det er jeg helt sikker på. Ja, veldig fint av det. Ja. Og så er det også, delingen var det, Grete? Det er CD-er. Ja. Og da blir det... Men det skal jeg komme med, men jeg glemte å ta med meg. Ja, det ordner vi. Vi skal få ut noen CD-er også. Rune gir ut to CD-er, og jeg gir ut to CD-er, så det er fire CD-er, og så er det to pakker med... Så vi slenger med en CD i denne pakka med krus og t-skjorter. Ja, vi gjør det. Sånn, da gjør vi det. Og hvor var vi nå, Rune? Nei, vi var etter at det var for sent, da. Hva var det etter vi var for sent? Oi, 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 sier jeg Grete, det er hun som bruker kontro. Jeg må lese i boka her, for jeg satt opp. Når ditt hjerte slår. Ja, er det hjerte som slår for noen nå plutselig da? Ja, ja, ja. Ka på 1G stod det. Ja, det stod det gitt. Maka. Du, dette blir helt rart når vi kommer på spilljobb igjen. Nå kommer jeg til å tenke ka på 1G. Når du ber gutta om å telle opp, ka på 2G, ja. F. Ja, det er jeg som glemmer, vet du, for at da spiller jo du med den tonarten det skal være. Og så står jeg der med ka på 1G. Men du, før jeg tar den, er det noe å jobbe med landveien selv til nå? Ikke så mye offentlige jobber, men det er en innimellom en annen eventjobb. Ja. Det er det det i stort sett har tid til, for jeg har jo ikke noe flere frihelger eller fredager eller lørdager før ute i januar. Nei. Og da drar jeg til Gran Canaria og skal spille der nede i et par uker. Jeg reiser før deg, da. Ja. Ja, en tur. Ja. Så kommer jeg nedover etter deg en tur. Ja. Ja, jeg har et par... Du liker meg ikke, det. Jo, vi er der aldri samtidig bare. Det er det som er problemet. Ja, men øya er for liten for oss, vet du, samtidig. Ja, det går ikke an å ha to sånne der på der i en gang. Det er helt tydelig. Men ja, men det er fortsatt Stageman og Dag Ingebrigtsen og Lars Blokhus. Og du? Ja da, ja. Det er det. Og det kan enda skje noen utskiftinger der etter hvert, men det skal vi ikke snakke noe om her nå. Men i alle fall, landveishelter, det er oppe og går og står som... Som bare det, og vi kommer til å gjøre en del eventjobber, og kanskje blir det noen offentlige festivaljobber og sånt til sommeren igjen også. Det er ikke umulig. Kult. Så her kommer en låt som jeg har gitt ut. Når ditt hjerte står for noen. Om du tror på kjærlighet, finnes den alltid der. Ingenting kan stoppe den, så lev og lær. Innen du vet ordet av det, finner du en vän. Som du vet, du kan älska. När ditt hjärta slår för någon, då är glädjen allra störst. Da er lengsel etter nærhet det du kjenner aller først. Når ditt hjerte slår for noen og befølelsen består, det gir svar på alle spørsmål du har hatt i mange år. Når himlen feller syn, gir oss kjærlighet igjen. Følelsen den gir og får vokser seg så sterk. Tanken
dagen blir så lys, et undervær. Det du søkte er så nært, har blitt din beste venn. Og er den som du elsker, når ditt hjerte slår for noen, da er den aller størst. Da er lengsel etter nærhet det du kjenner aller først. Når ditt hjerte slår for noen, håper følelsen består. Det gir svar på alle spørsmål du har hatt. Gir oss kjærlighet igjen. Etter regn så blir det solskjen. Gir oss kjærlighet igjen. Hør du det? Etter regn så blir det solskjen. Og da får du kjærlighet igjen, Rune. Ja. Orker du det? Jeg håper det regner en stund til. Ja. Nei, da for all del. Det er godt med kjærlighet. Ja, det er det. Og nå ser jeg din bandkollega og trommis Geir Hilsen er her inne også. Oh, yes. Skal vi hilse til Totningen? Hei på deg. Jeg traff en Geir nede i Tyrkia. Ja, jeg vet det. Ja, du vet alt. Ja, han pleier å si det. Jeg vet det. Jeg, ja. Uansett. Nå spilte du feil. Jeg vet det sånn. Og så er det like bli. Ja, han, nei, han spiller jo aldri feil. Så det er feil og fælt å si sånt lenger. Jeg kan ikke si det lenger. Jeg er flink trommis. Ja. Det er fantastisk. Vi fullstendig enige om. Ja, ja, Rune, nå kommer våres første duett sammen da. Vi tenkte vi skulle gjøre våres versjon av Sju av himmelens engler. Ja, det skal vi gjøre. Men da blander vi, gjør vi ikke min versjon. Da gjør vi... Skal vi gjøre min versjon da? Din versjon, ja. Ja, hvorfor ikke? Det kan vi godt. Litt moro for meg å prøve noe nytt. Akkurat som det har du ikke gjort før, liksom. Jeg må bare vite oh, ja, sånn, ja. Hvilken EG og en og to. Nei, nå går den i C-bare. Nå går den i C-bare, ja. Faen, det var ikke verre, da. Nei, etter C0, den her. Så skal du begynne da, siden du er gjesten min? Ja, jeg begynner. Ja, jeg synes det. Så er du så flink da. Så hun forsto at han var såret langt der inne i sin sjel. Da hun tok imot hans gave i et sist uvønt farvel. Han sa, ingen tar min nære, eller offrer jeg mitt liv. I nattens siste time, med små dagen gryr. Det kom sju av himmelens engler, fra en blodrød soloppgang. Da når nattens siste time tok farvel og vendte om. I et dryss av gull og glitter, mens den siste stjerna sang. Kom sju av himmelens engler ned fra solens alter var. Hun satt der helt alene, kjente morgensolen brant. Hennes ansikt var tydelig merket av tårene som brant. Trykt i ene hånden lå hans lykkemedaljon, med teksten «Le for livet, det er Herrens egendom». Det kom sju av himmelens engler fra en blodrød soloppgang. Da når nattens siste time tok farvel og ventet om. I et dryss av gull og glitter,
mens den siste stjernes sang. Og sju av himmelens engler ned fra solens altergang. Ja, det kom sju av himmelens engler fra en blodrød soloppgang. Da når nattens siste time tog farvel og vente om, i et dryss av gull og glitter, mens den siste stjernes sang. Og sju av himmelens engler ned fra solens altergang. Ja, da kom sju av himmelens engler ned fra solens altergang. Yes, jeg ser Grete sitt med tårer i øynene nå, så den har rørt nok ved en gammel kropp. Så det dogga på brillene. Ja. Så bare røyken sto ut av brillglassene på. Bare gærlig. Men Rune. Ja, hun har feber. Hun har feber. Hun er ikke helt bra. Men du, grunnen til at jeg sitter her og gjør dette sammen med deg i dag, og har gjort det i mange år, faktisk ikke sitter her i mange år, men vært ute og spilt i mange år, er du som har skylda. Skylda for det. Den, ja. Er ikke det koselig å få skylda jo, for? Jo, det er faktisk en hyggelig skyld å få. Ja, det er det. For det er takket være deg at jeg faktisk begynte å synge. For det var du som ville ha meg fram den gangen og få meg til å ta noen låter. Jeg husker første låta du fikk meg tøve inn. Det var, ja, nå husker, vet ikke om jeg husker det, men... Du sovnet inn og gledet deg. Din tanke var at langt på vei mot det mål og mot det planer som du la. Men veien skulle vise seg og bli tyngre enn du ventet deg. Tomme ord og fagre løfter fikk ditt ja. Du ble lovet stor suksess og reiste glad av sted. Alt som går opp og ned igjen, det forstod du for sent, min venn. Oh, Isabel, hvor hen du er i kveld, håper jeg at du forstår og tar imot den hjelp du får. Isabel, det jeg håper likevel, uansett hvor mørkt det er, så vil jeg alltid være her. Isabel. Husker du neste vers? Du sa, jeg håper du forstår, jeg blir jo borte kun et år. Det var tungt, men jeg forstod og lot deg dra. Du på telefon, og du ga en kjærlighetsleksjon. Og i brevene du skrev virket alt så bra. Steg gikk noe galt som du aldri har fortalt. Som jeg har, du husker det. Kanskje aldri vil få svar. Jeg har bare fått, det var jeg som skulle synge den gangen. Det er jeg som har skrivet. Jeg vet det. Det burde du huske om. Oh, Isabel, hvor hen du er i kveld, håper jeg at du forstår og tar imot den hjelp du får. Isabel, det jeg håper likevel, uansett hvor mørkt det er, så vil jeg alltid være her. Isabel. Råd meg ut
på glattisen der. Ja, det er moro å dra ut på glattisen. Jeg synes det er moro. Det er mange år siden vi spilte det. Det er veldig mange år siden. Vi holdt jo sammen i en del år under. Jeg husker ikke hvor mange det ble, men det ble bortsett noen 10 år i hvert fall. Ja, nei, jeg husker jo i Casanova. Du stod jo bak der også. Men egentlig så er det litt din egen skyld, for at det var jo du som kom og hentet meg til Casanova. Ja, det var det faktisk. Dere ville ha med meg som vokalist, eller backe meg, husker jeg. Og da stod du og spilte keyboard og kora og greier. Vi traff deg på en pub, vi på City Pub på Lillestrøm. Ja. Der, og vi spilte over gata på andre siden med Casanova. Ja, dere kom der og hadde meg på audition. Ja, vi hadde deg på audition. Og jagge svarte du ikke ja. Jo, jo. Og så øvde vi 14 der og dro på Nord-Norges tur opp til Lofoten og Værøy og Herøy og Røst. Og ja, vi sleit jo ut en 2-3 bandbusser på et par tre år der. Ja, det var jævla moro. Unnskyld, moro. Og etter det så begynte jo jeg å spille et alene, og så ville du være med, og så fant jeg jo det at... Dette kan jo han gjøre selv, så kunne jeg ta fri en helg iblant, så tok han utstyr, og så dro han alene og spilte. Jeg gjorde det. Siden har jeg ikke sett den. Og jeg husker jo en spesiell jobb som jeg har veldig godt i minnerunde. Jeg og du spilte duo, og du kjørte en Ford Focus, husker du den? En sølvmetallikken. Mm. Og så hadde vi jobb nede i Kvinesdal. Husker vi dro dit? Vi trodde vi skulle spille på en pub i Kvinesdal. Ja. Så kom vi dit, så visste vi at vi skulle spille på, ut på torget der, i en sånn svær. Og det var tusenvis av mennesker, og vi hadde med oss 2 toppkasser, husker du det? Vi spilte og lyste rødt, altså. Men det gikk, ja, det er helt riktig. Vi hadde jo, de høytalere var jo ikke, de var jo 2 12-tommere. For dem som har greie på dette her, sånn, med 1000 mennesker, så er det litt snaut. Men vi ga gass, vi kom der igjen, der lille. Jeg mener Beatles greide seg med noen voksforsterke døm også for 300 000 personer. Vi gjorde det, men arrangøren liksom kom til oss, og hvor har dere utstyret deres i fokusen? Ja, vi hadde jo fokus på det da. Ja, det kan du si. Daggeren altså, min moro. Uff, ja. Nei. Nå kjærligheten dør, skal vi få nå. Ja, det skal vi ha. Ja. Det er favoritten til Grete, fikk jeg vite her i sted. Ja, fin låt. Veldig fin låt. Og det er jo en låt som er opprinnelig skrevet av vår felles, holdt jeg på å si, venninne. Vi kjenner da godt begge to. Hun er svensk og heter Åsa Karlström. Ja. Og hun sender noen låter iblant, hun og hennes kompanjonger. Og dem innimellom så dukker opp en låt som jeg synes kanskje kan passe bra. Så jeg skrev en norsk tekst på den her, og den heter enkelt og greit Når kjærlighet dør. Hvis jeg finner den ut, der var den. Der var den, vet du. Har jeg pakket veska, men det er tomt å gå. Vanskelig å skjønne, nesten umulig å forstå. Jeg reiser om en time, vet ikke hvor jeg drar. Jeg føler meg beseiret, min kongekrone, den har falt av. Det gjør så vondt når kjærlighet dør. Alt som var nå blir plutselig før. Mitt hjerte har falt, jeg falt igjennom isen. Jeg må betale prisen, for det gjør så vondt når kjærlighet dør. Jeg skal full av trømmer, uten noe mål. Står jeg på stasjonen og venter på et tog. Nå ser jeg toget komme, på tid å gå om. Jeg tenker på den gangen som du lovte og svor. Gjør så vondt når kjærlighet dør. Alt som var nå blir plutselig før. Mitt hjerte har falt, jeg falt igjennom isen. Jeg må betale prisen, for det gjør så vondt
for kjærligheten. Våre drømmer ble plutselig små når du i dag ba meg å gå. Gjør så vondt når kjærlighet dør. Alt som var nå blir plutselig før. Mitt hjerte har falt, jeg falt igjennom isen. Nå må jeg betale prisen, for det gjør så vondt når kjærlighet dør. Og jeg betaler prisen, for det gjør så vondt når kjærlighet dør. Ja. Denne var det Åsa Karlsrud som har skrevet. Ja, ja, stemmer. Og sammen med Mats Larsson? Mats Larsson? Mats Larsson, ja, faktisk. Ja. Var ikke Mats Larsson som skrev Grand Prix-låta de en gang? Jo, Runaway. Det var han og Åsa det også. Skål. Skål, da. Nå sier vi Trøndelag. Jeg blir så tørst. Ja. Du, ja. Da kommer neste utfordring, da, Rune. Den går i D-dur. Nå skal vi, siden vi var inne på Trøndelag, vi må jo hylle en kar som har holdt på faen meg nesten like lenge som deg. Litt lenger kanskje, Åge Aleksandersen. Ja, jeg var ikke kortbokser da han begynte. Stuttbokser, som vi sier for flisa. Ja. Ja. Så vi kan ta en låt sammen, ja du. Denne kan vi jo begge to, i det, David. Skal vi begynne litt sånn, jeg har en egen intro på denne. Jeg har jo ikke peiling på hva som skjer. Ja. Når mørket nå har senka seg, går jeg stilt igjennom rommet. Og følelsen dem sliter i meg, hva vil framtida gi? Og den arven du har gitt meg, kan være tung å ta med seg. Vil du spørre oss, vil du laste oss, vil du kalle det for et svik? Rune. På sola som gikk ned i kveld, og skal skyn for deg, min kjære. Og for glansomme fri, dem skal vise vei, og alt skal bli mykje lys. Og mykje varme, tro og håp, det kan du få med. Tåra, tunge stunde, jeg er redd for at det blir. Skal vi ta den i min tonart nå? Det er. På sola jager natta bort, så kryp du tett inn til meg. Og glemte alle de tunge tankene, hvem er av de går? I lek og latter spør du meg om regnet og om sola. Og de svarene som jeg gir deg, er i dem av de går? For sola som gikk ned i kveld, og skal skyne for deg, min kjære. Og for glansomme fri, dem skal vise vei, og alt skal bli mykje lys og mykje varme, tru og håp,
det kan du få med. Mange tårer, tunge stunder, jeg redd for at det blir. Og nå kommer en sånn solo, det kan nei, jeg den dropper vi. Jeg kan ikke jeg få ta den. Skal du spille solo? Ja, for da, ja, jeg kan spille solo på den, for når jeg skjønner. Når jeg var liten gutt, så hørte jeg på barnetimen. Og der var det en som hadde Kirsten Langbo, husker du? Hun lærte meg å spille trompet. Ja, du kan det. Var litt sur? Ja. Månda var bedre å slutte, var det der. Ok, skal vi ta siste refren da? Nei, nei, det har vi tatt. Det er live fjernsyn. Ja, du ser folk koser seg. Gråbarn ler sånn detter av stolen. Se, nå, datum, nå mistet vi 300 personer. 300. Ja, ja. Har ikke mer moren gjør med seg selv. Har jeg finnet ut. Jeg har vært gift så lenge, ja. Så. Sånn er det. Nå er vi... Vi skal egentlig avslutte vi nå. Vi har jo en duett som vi har gitt ut. Vil dem vi skal slutte? Nei, men... Ja, vi gjør det, ja. Det er, alt, det er håpløst med oss to. Den prøver seg. Kan, vi kan prate litt mer i takt, så vi kan danse til det også. Svetter jeg, gitt. Ja. Nei, men vi har jo en duett som vi har... Ja, det har vi, Rune. Som vi er nødt til å spille. Det må vi ta. Synes jeg. Og nå vet jeg, det sitter ei som heter Karin Nordahl og venter på akkurat denne låta her. Og Karin, vi skal ikke skuffe deg, vi. Vi skal ta denne låta vi som heter I samme spor. Det er en låt som vi ga ut i 2017 sammen, faktisk. På min utgivelse, og en låt som har blitt veldig mye spilt. Så det er bare å fortsette å streame den. Den ligger på Spotify, YouTube med resten av låtene, både til Rune og meg. Så det er bare å gå inn og høre. Her kommer den i hvert fall. Som en ensom ulv på evig jakt mot et mål. Vi går i takt med en drivkraft lett å bære på, men til tider vanskelig å forstå, blir det sagt. Jeg skal vandre til mitt siste kort er lagt. Vi lukkes av et smil fra en engel uten glorie. Blir fanget i en drøm av vakre ord. Så mange tusen mil forteller min historie. Verden min ble lang ifra første sang. Har det gått i samme spor? Selv en storm min kan bli lun og min. Hvis du tror på det du kan og vil. Jeg har trøtt de samme ikke spor ut mot havet for å finne ro av vår tid. Jeg er joker i mitt eget lykkespill.
lokkes av et smil fra en engel uten glorie. Blir fanget i en drøm av vakre ord. Så mange tusen tvil forteller vår historie. Verden vår ble lang, ifra første sang har vi gått i samme spor. Mange tusen mil forteller vår historie. Verden vår ble lang, ifra første sang har vi gått i samme spor. Ja, verden vår ble lang, ifra første sang har vi gått i samme spor. Dette gikk kjempebra, Rune, synes jeg selv. Dette, altså, vi skal si det selv. Vi gjør jo ikke dette så ofte, for å si det sånn. Vi har vel kanskje syngen sammen på scenen tre ganger før i tida, tror jeg. Da har vi teftet. Og det har vært i Thailand, og så var det en gang oppe i... Ja, Skalsedene. Og så var det en gang på Stryn i sommer, når vi møttes der oppe. Ja. Ja. Så moro. Har dere kost dere i kveld, folkens? Jeg håper det. Og så må jeg gjenta litt av det jeg har sagt før i kveld. Og det var jo altså premie her da, Rune. Vi får vise fra denne koppen. Som sagt, så deler vi til to av dere som er med på bidrag i kveld. Og det håper jeg dere er, for Rune er jævla dyr å ha i stua. Nå må du gi det. Nei da, han er så billig at det. Men da er det t-skjorte, og så er det en kopp, og så er det en CD-plate. Enten av, ja, du får med faktisk en CD av både meg og Rune i denne pakka her. Ja. To sånne pakker skal ut. Og så var det Grete. Er det CD-er på delinger på to fra Runes side og to fra min side? Ja, to sånne pakker, ja. Og det er to pakker med bare kopper også, ja. Yes, da er det to pakker med kopper, og så er det to pakker med kopper og t-skjort og CD. Ja. Ja. Det er ikke gærent. Nei. Om vi har en låt til eller to på lager, ja. Vi har jo mange, har vi kommet på Spotify-lista nå. Nå er vi nede i 493. Noe sånt? Nei, men skal vi se hva som står her? Vi har jo en låt her som er blitt ganske populær etter hvert. En låt som er skrevet av Asle Beck. Åja, den må vi ta. Og det finnes jo en liten historie rundt den. Jeg skal ikke ta hele den historien nå, men i hvert fall, jeg hadde lyst til å gjøre cover på den for mange år siden, og jo, jeg må ta den. Jo, ta hele historien. og det er sånn at, men jeg tenkte den er så spesiell for Asle, at jeg kan ikke synge den. Og så traff jeg Asle Beck noen år etterpå. Og så fortelte jeg den historien, og så sier han til meg, Rune, jeg må fortelle deg en historie. Hent en par øl, så setter vi oss bort i hjørnet, og det gjorde vi. Og han sa, Rune, husker du, sa han, i 85, du jobbet på Fridtjof Christiansen i Oslo? Ja, sa jeg. Du kjørte en grønn lastebil? Ja, sa jeg. Hadde med deg sjefer bikkja di i bilen? Ja, da. Og han ramsa opp og sa, men hvordan i all verden vet du alt dette, sier jeg. Jo, du skjønner, husker du han 14 års gamle gutten som hadde arbeidsuke på skolen, som var med deg hele uke og kjørte lastebil? Det var meg. Herregud. Sa Asle Beck, er du, sier ikke. Og da hadde jeg spilt demokassetter for dette her var jo året før jeg begynte å jobbe med Ut mot havet og de greiene der. Da spilte jeg demoer for han på kassett i bilen, og da hadde han bestemt seg for sånn skulle han bli, og han skulle begynne, så han skulle gi ut plater og skrive låter. Og det kan man jo si han har gjort. Så slutta jeg der, og han begynte der å jobbe 5 år etterpå. Og låta handler faktisk om der, som Fridtjof Christiansen er, for Asle sa, vet du hvor du egentlig jobbet, sa han? Nei, sa han, jo, på skur 55, sa han. Herregud, spesiell historie. Ja, det er helt... Det er magisk. Helt svimmelt. Så det er ikke rart, den betyr noe, masse for både deg og han.
Nei, den betyr mye. Og da tar vi den vi. Ja. Skur 55. Husker du den gangen da vi møttes første gang? Du jobba på kontoret der jeg jobba på bånd. Så begynte vi å flørte litt, og du sa jeg tror jeg er forelska. Møttes mange ganger på kafé i denne byen. Du fulgte som etter toget, noen ganger hånd i hånd. Så begynte du å skjelve litt, og du sa jeg tror jeg er forelska. Så her går jeg, og jeg rusler ned over havna. Har vært på Vippetangen og vekk i Lavskaja. Over Bjørvika ligger et lasteskip i natt som venter på morgens loss og last. Jeg er ikke hjemme i natt, kjære venn. Jeg sitter ved skur 55. Kjører tur på landet, langs en øde landevei. Stoppa vi og prata litt, og det utvikla seg. Du skrev i duken på vinduet, oh, jeg tror jeg er forelska. Så her går jeg, og jeg rusler ned over havna. Har vært på Vippetangen og Bekkelagskaja. Over Bjørvika ligger et lasteskip i natt som venter på morgens loss og last. Er ikke hjemme i natt, kjære venn. Jeg sitter ved skur 55. Og jeg rusler ned over havna. Har vært på Vippetangen og Bekkelandskaja. Og med Bjørvika ligger et lasteskip i natt som venter på morgens loss og last. Jeg er ikke hjemme i natt, kjære venn. Jeg sitter ved skur 55. Skur 55. Skur 55. Jeg tror jeg er forelska. Skur 55. Skur 55. Skur 55. Jeg er forelska. Ja, fin versjon av Skur 55. Og jeg må jo være helt ærlig og si det at denne versjonen her syns jeg er fineste versjonen av den. Jo, takk for det. Men Asle Bech er originalen alltid best. Det har noe med det å gjøre, at det er liksom, det kommer an på hvilket øre som hører. Og ja, originalen er alltid best. Det er det ingen tvil om. Nei, helt klart. Men jeg har litt mer sånn dunder og brak og elektriske gitarer og sånn i bandet mitt enn Asle har. Så ja, da ble det en litt mer poppa versjon her. Og
Og begge to funker til sitt bruk. Ja, og det jeg skulle si at Asle, han spiller jo til stort sett sittende publikum, konserter og sånne ting. Du ja. Er ute på lokalet og spiller til dans, og da blir det litt annen greie. Ja da. Men nå har jeg sett, jeg har vært på konserter med deg og Rune i ettertid på den nye bandet, og jeg må jo si det låter bra, men jeg synes kanskje at skotøyet burde vært byttet ut. Ja, det begynner. For nå synes jeg begynner å gå på sålende lause. Det begynner å bli litt slitt. Ja, det kan vi. Skal vi rett og slett avslutte med at vi må kjøpe oss nye sko? Ja, jeg tror vi skal avslutte med den. Låten handler rett og slett om å vokse opp i litt trange kår, som den yngste av tre brødre. Du vet hvordan det blir da? Da må du liksom, da må du arve alt av de to andre hele livet. Du får aldri noe nytt. Nei, og det er kjedelig. Ja, det er kjempekjedelig. Men det er morsomt allikevel, for du har aldri hatt det før, så får du... Nei, det er ikke så gøy å gå på skolen i første klasse med gummistøvler størrelse 6 av 4. Nei, jeg ser den også. Men sånn er det bare. Vi avslutter vi og sier tusen takk for at dere har vært en hel haug med folk. Ja, veldig koselig. Som har fulgt oss her i kveld, og det har vært gøy. Det er det, og vi har vært oppe i over 1100 stykker her i dag, og det er jo kjempebra. Det er et stort lokale, det. Det er et stort lokale. Ja. Hva sa du? 1200 ja. Har vi vært oppe, ja. Enda større lokale. Ja. Ok, her er Du kan ikke gå som det der. Du kan ikke gå som det der. Det er ikke såler igjen. Jeg har ikke sett noe verre. Du kan ikke gå som det der. Nei. Husker jeg var en liten dreng, tidlig opp og sent i seng, full av tanker med egne svar, en liten mann med meg grep av far. Små kår alltid dårlig men lynt, smør på skiva med laget var tynt. Minst av tre, det var som det var, men mutterns tale var krystallklar. Du kan ikke gå som det der, det er ikke såler igjen. Jeg har ikke sett noe verre. Nå må du komme deg igjen. Folk her kan ikke se deg sånn. Fille Frans, du er helt på bånd. Jeg har ikke sett noe verre. Du kan ikke gå som det verre. Har aldri brydd meg noe om det der. Alltid tenkt at jeg er som jeg er. Sok det jeg fikk uten diskusjon. Brukte klær, hakket skadet noen. Alle andre fikk nye sko. Jeg arvet mine av bror nummer to. Alt for store, men bra nok for meg. Men mutteren skrek da jeg la i vei. Du kan ikke gå som det der. Det er ikke såler igjen. Jeg har ikke sett noe verre. Nå må du komme deg igjen. Folk her kan ikke se deg sånn. Fille Frans, du er helt på bånd. Jeg har ikke sett noe verre. Du kan ikke gå som det der. Folk her kan ikke se deg sånn. Fille Frans, du er helt på bånd. Jeg har ikke sett noe verre. Du kan ikke gå som det der. Du kan ikke gå som det der. Det er ikke såler igjen. Jeg har ikke sett noe verre. Nå må du komme deg hjem. Folk her kan ikke se deg sånn. Fille Frans, du er helt på bånd. Jeg har ikke sett noe verre. Du kan ikke gå som det der. Nei, nei, du kan ikke gå som det der. Det er ikke såler igjen. Jeg har ikke sett noe verre. Nå må du komme deg igjen. Folk her kan ikke se deg sånn. Fille Frans, du er helt på bånd. Jeg har ikke sett noe verre. Du kan ikke gå som det der. Åh, nei. Folk her kan ikke se deg sånn. Fille Frans, du er helt på bånd. Jeg har ikke sett noe verre. Du kan ikke gå som det verre.
Yes! Fin låt. Ja. Veldig fin låt. Og med den sier vi rett og slett tusen takk for at dere hang med oss i snart halvannen time her i stua, som skulle være en time, men vi har koset oss vi også, og det håper jeg dere har gjort også. Og så er det sånn at trekningen på det jeg visste dere i stad, det skjer førstkommende mandag klokka 20.00 direkte her fra stua. Men jeg og Grete, vi er tilbake også med bursdagparty her på søndag, for da har Grete bursdagen sin, og vi skal feire direkte på stream klokka 20.00 her fra stua. Tusen takk for at du tok deg tid og turen rundt. Det var veldig koselig å se deg igjen og ha deg på til middag og til musikk. Bare hyggelig, bare hyggelig. Nå er det bare en liten karsk som mangler. Ja, men den får vente den nå. Det er jo onsdag i dag. Så det er onsdag, ja. Det er jo lørdager, sånne ting her. Ja, det er dager mer. Ja, nei, men tusen hjertelig takk for at jeg fikk være med, og at dere var der og hørte på oss, og så ses vi vel på en eller annen pub, eller festival, eller dansegala i løpet av resten av 2023, og hele 2024, og 2025, og 2026. Ja. Og helt til vi blir 100 år. Ja. Da står vi på. Og dere som har lyst til å høre Ut mot havet, dere skal få nå helt på slutten, så heng med noen minutter til, så skal dere få se Rune på Allsang på grensen i 2020. Ja, der synger han Ut mot havet. Den får dere se nå. Ha det godt så lenge. På gjensyn. Du lokker meg med et smil. Sjelden står du foran meg. Glemmer bort all min tvil. Nå vil jeg følge deg. Hei, du har sola i ditt hår, og jeg vet hvor veien går. Ut mot havet, der drømme blir sanne, og vinden gir svar. Hei, tenk så fint å ha det sånn, her vi vandrer hånd i hånd. Du lokker meg med et smil. Sjelden står